Birger Meling, det var mye følelser som skulle ut der. Hvor deilig var det å score på ja, hjemmebane i hermetegn da? På en skala fra 1 til 10? Ja, det er en sniffer på 10, altså. Han gjør det. Beskriv det målet nå, Birger. Nei, vi får det frisparket, og da tenker jeg bare, nå skal jeg skyte. Gio prøver seg bare, nei, jeg skal skyte. Så da var det ekstra deilig å se han gå inn. Den grep du virkelig og sørger for at det som kan være et veldig, veldig viktig poeng for oss nede i bånd der. Men litt om kampen. Det svinger, vi tar ledelsen, de kommer tilbake og snur det, og du fastsetter det hele til 2-2. Hvordan oppsummerer du det? Nei, vi får først et enkelt mål, og så gir vi vekk to veldig lette baklengs, føler jeg. Så da det er litt kjipt, vi må bli flinkere og kontrollere kamper. Vi klarer ikke helt, og vi finner ikke helt ut av det. Så viser vi i hvert fall mål da, å komme tilbake og få 2-2. Det er to for lite, men det hjelper veldig på å få det ene i hvert fall. Mm.